Kamp til døden. Dynamo Kiev versus Nazi-Tyskland. Av Andy Morgan. Boka beskriver en myteomspunnet fotballkamp som fant sted i 1942 i Kiev, mellom Dynamo Kiev og et lag bestående av topptrente spillere fra Luftwaffe. Bakgrunnen for denne kampen var at Dynamo-laget gjenoppsto i det okkuperte Kiev etter at mange av spillerne var tatt til fange eller deportert. Laget vinner kamper til tross for det dårlige utgangspunktet, og dette styrker kampen blant den undertrykte befolkningen i Kiev. Kampen mellom Dynamo Kiev og nazistene kom i stand ut fra okkupasjonsmaktens ønske om å knuse opprørerne en gang for alle. Kampen blir et symbol på motstand, og konsekvensene blir brutale. For å lese mer om boken, klikk linken under.